Skal vi snakke litt om bokbind? Ja. Ja. Da har jeg masse rart her. Men vi kan jo begynne med å se litt på hva et bokbind er. Og da har jeg tatt med en bok her som er litt fillete. Slik at vi kan se litt på hva som ligger under skinnet her. Under her så ser du disse heftbindene, og det er den hefthyssingen som går her. Så da skulle man egentlig altså legge alle leggene inntil her. Kan du titte på den. Og så tok man da en hefttråd med nål, og heftet eller festet med den hefttråden, så ble disse heftbindene festet inn i permen. Og så kunne man sette på skinnet rundt, og så kunne man dekorere. Men da har jeg lyst til å vise et annet bind som ikke er så fillete. Og det er en bibel fra 1633. Denne er et flott eksempel på det vi kaller for speilbind. Og det er at den har såkalte speil i midten. Det kunne også vært flere speil. Altså sånne kvadrater som er i midten. Som vi ser på den platen her, som vi kaller for Super Ex Libris. Det er altså en tidligere eiers initialer. Og her står det 1710. Men hvis vi ser her, så ser vi at den er veldig solid, for den har 1, 2, 3, 4, 5, 6 heftbind. Den har et veldig flott dekor, og veldig tidstypisk. Og hvis vi åpner den, så ser vi at den har et flott, det vi kaller for forsatsblad. Og her ser vi også tidligere eiere. Og her står det anno 1748, 28. august. Kjøpte jeg denne bibel på auksjon efter min salige fader Antoni Müller og gav for den 22 riksdaler. Alle disse er utvalgte dikter av Henrik Wergeland fra 1848. Men de ser helt forskjellige ut. Når man kjøpte en tekst før, så kjøpte man teksten uinnbundet. Så kunne man da gå til sin bokbinder, og da kunne man jo velge akkurat hva slags type bind man ville ha. Enten at man da var bemidlet og ville ha pene bind, og jeg har bare rød bind, eller jeg har bare grønne bind, eller jeg vil ha sånn og sånn på ryggen, slik at alle ryggene blir like, og så videre og så videre. Du ser, denne her er jo mye enklere. Her har du ikke skinn, her har du skinn bare på ryggen. Skjørting var i begynnelsen ikke av det rimeligste, men det var billigere enn skinn. Og dette er jo det aller dyreste. Børst og fremst fordi at den bruker geitskinn, antageligvis, det er jeg ganske sikker på. Og alle disse guldekornene her. Og du ser også forsatsbladet er jo nydelig. Det er jo virkelig flott brokadenpapir. Og når vi leser her på tittelsiden her, så ser vi at denne boken har tilhørt enkedronning Desideria. Før man skulle trykke teksten, så måtte man jo finne ut hvilken størrelse skal det være på boken. Skal denne teksten være en stor folio? Skal det være en kvart? Skal det være en oktav? Eller skal det være en duodes? Formatet var knyttet til sjanger, tradisjoner, den praktiske bruket og pris. Vi kan jo se litt på hva slags tekst dette er. Det er jo en veldig nydelig innbinding. Og det er en veldig populær bok på 1600-tallet som heter 12 åndelige betenkninger, og det er en bønnebok. Så vi ser likevel her at på hver side at man har benyttet alle deler av papiret. Det er ikke mye brede marger her. Men akkurat dette eksemplaret har jo fått et veldig flott bind. Så eieren av dette har nok hatt en del penger. Men her har vi en veldig flott bok som virkelig flotter seg med papir. Når vi åpner og ser på her, så ser vi at her behøvde man jo egentlig ikke hatt et kvartformat. Her har man virkelig sløst med papiret. Dette er nok en dyr bok. Sammen med dette flotte bokbindet, så er jo dette her et stykke norsk praktverk fra 1700-tallet, fra Trondheim. Altså i dag så er det jo kanskje det oktavformatet som har kommet for å bli det. Det ble jo det veldig vanlige formatet allerede på 1700-tallet. Man ser på veldig mye av det jeg har snakket om her nå, så
oppløser jo den digitale boka veldig mye av dette. Du kan ikke få dette følelsen av at denne veier flere hundre kilo. Format går jo oppløsning, alt jeg på å si. Det ikke noe som heter lenger. Når det gjelder bokbind, så vil jeg jo fortsatt tro at de fleste bøker kommer med en slags dekor foran. Den elektroniske boka jo mye mer dynamisk. Du kan jo søke teksten. Altså, du kan ta med deg til bibliotek. For nå står jo i et sånt paradigmeskifte som man gjorde når Gutenberg oppfant boktrykkekunsten. Fra der så måtte man jo skrive teksten med penn. Så kom denne oppfinnelsen som virkelig satte fart i trykking av bøker og spredning av tekster. Og i dag så står vi kanskje for et nytt skifte, selv om ikke det foreløpig kanskje har gått så fort.